Ja, takk, kjære dirigenter og landsmøte. Jeg er for tiden gruppeleder i en by som heter Fredrikstad, og vi snakker om klima, og vi snakker om mye rundt bomring, bompenger og så videre. Jeg tenker at klima kommer til å bli en stor sak i valgkampen, og jeg tenker at vi skal stå fast på at vi ikke har en egen atmosfære, og at vi faktisk ikke er villige til å gjennomføre symbolpolitikk slik som de rødgrønne partiene strever etter. Bypakken og bomringen er en stor belastning for folk. Man ønsker nå i tillegg fra belønningsordning og byvekstavtaler som skal sette sterke restriktive ordninger for bilbruk. Man ser for eksempel i Oslo hvor man fjerner trær til millioner av kroner for å få plass til sykkelveier. Vi er opptatt av gode, trygge både sykkel- og gangfelt og skoleveier, og vi er opptatt av at folk flest skal ha en mobilitet som de nå tas fra, og dette vil ha store konsekvenser for veldig mange i forhold til mobilitet, men også i forhold til det som handler om økonomien til folk, i tillegg til det som vi vet at mange kommuner har, høye eiendomsskattetakster. Så forskjellene de eskalerer, ikke på grunn av inntekt alene, men på grunn av skattepolitikken og avgiftspolitikken som de rødgrønne fører over hele der de har flertall. Og så har jeg lyst til å si at oljefondet var på 3100 milliarder kroner i 2013. I dag er det på over 11000 milliarder, og jeg er veldig glad for at stortingsgruppen har levert et forslag om å fjerne bomgjelden. Jeg håper at partiene på Stortinget støtter opp om det når pengene skal tas fra infrastrukturfondet. Nå står det i oljefondets statutter, så står det at dette er til for dagens og fremtidens generasjoner. Og jeg mener at dagens generasjon må også få noe av dette med investeringer i forhold til spesielt infrastruktur, fjerne bomringene, bompengene, og at vi har råd i Norge til å bygge gode sykehus og gode skoler osv. Og det mener jeg vi skal være talspersoner for. Et lite slag for de eldre. Det har vært ett år hvor vi har hatt en unntakstilstand i Norge, og vi har lest hver eneste dag om smittetall og hvordan det ser ut rundt i kommunene. Og jeg håper at alle våre politikere rundt i kommunen-Norge stiller spørsmål om hvordan de eldre har det. Det har vært stor ensomhet før pandemien, og i tillegg nå under pandemien så har det i liten grad vært oppe dette med eldres situasjon i forhold til ensomhet på sykehjemmene, hvor de har vært fratatt muligheten til å motta besøk av sine nærmeste. Og jeg må si det at når ventelistene har blitt veldig lange rundt i kommunene, eldre har blitt lagt på dobbeltrom. Det er fra de rødgrønne svar at de skal bo lenger hjemme, og vi ser nå at Arbeiderpartiet de legger jo ned sykehjem og mener at folk skal bo lenger hjemme. Og i tillegg så ser vi i dag at Senterpartiet nedlegger skoler. Jeg tenker at vi trenger et sterkt Fremskrittspartiet for å opprettholde gode tjenester og ta de eldre på alvor. Jeg tenker også at dagtilbud og så videre for flere andre grupper har vært nedlagt i et år. Så jeg håper vi kan være talspersoner for et krafttak for de mange gruppene, det har vært nevnt mye i dag, som er nødt til å få et ekstra løft nå i forhold til at vi kommer tilbake til normal hverdag. Og så, Truls Stillemoen hadde jo et fremragende innlegg om grensehandel. Vi bor i et grenseområde i regionen Østfold. Jeg er veldig redd for at når grensene nå åpner, så vil det være en eksplosjon i handel. Og alle de tusenvis av arbeidsplassene som nå Norge har fått basert på at grensehandelen har vært veldig lav, den vil nok stå i fare for å miste mange arbeidsplasser hvis ikke vi er raske til å få avgiftene på typisk grensevarer vesentlig ned, og også på polvarene. Så jeg håper at vi går imot en både revidert og alt sammen, og at vi kan stå sterkt i forhold til å kreve disse tingene. Og jeg tror det vil vi vinne på i valgkampen, at folk faktisk velger det rette partiet i september, som betyr mest for folk flest. Takk.